barneskoleelevene som har tegnet maskinen har vært her og sett på det produktet vi har lagd sammen med studenter fra UiA. Det meste av det har faktisk blitt godkjent, noe som jeg veldig glad for. Det er jo da maskinen vi har lagd. Det er jo da hypnomaskinen da, som vi har fått som idé da. Du får gjort noe annet enn på en måte bare disse teoretiske fagene. Du får vært ute og opplevd litt av arbeidslivet da. Hørte en unge si på vei ut herfra, dette er den beste dagen i mitt liv. Ja, da high five jeg meg selv.